Hallo, det er Juan, og velkommen til en helt ny video. Dette blir jo en liten sånn surprise-video. Jeg fikk plutselig informasjon, og da er jeg veldig sånn, da er det ingen grunn til å vente. Og det passer seg jo egentlig veldig fint til denne videoideen jeg fikk. For det har seg nemlig sånn at når denne videoen kommer ut, så er jeg fylt 25. Oh my god. Nå er jeg altså halvveis til 50, men jeg har jo aldri følt meg yngre i hodet eller i livet sånn generelt. Så det jeg tenkte med denne videoen, det er å gå gjennom 25 forskjellige punkter. Litt sånn livsråd, eller sånne ting som jeg har på en måte tatt med meg i løpet av disse 25 årene som jeg har vært her på jorden. Sånn de 25 viktigste liksom, livsrådene, livspunktene som jeg har tatt med meg og har med meg. Og dette er jo subjektivt til min liste, men jeg håper i hvert fall det er noen punkter her som du er enig med. Og without further ado, så tenker jeg bare å sette i gang. Så det første punktet på listen, vær deg selv. We're starting off strong. Dette punktet her, det er veldig viktig. Altså, vær deg selv, det er ingen andre som kan være deg. Husk det, sånn som jeg sier ofte, vi alle er så unike, og vi alle utformer selve livet egentlig, både for oss selv, men også for de rundt oss. Og vi er med sant, å påvirke samfunnet, påvirke hvordan det er rundt oss, og alle sammen er forskjellige. Det er liksom noe med det der å holde på den unikheten som man har med seg, og bruke den. Det er liksom noe det jeg synes har vært det viktigste på min reise, sant? Det er å vite at å være meg selv fullt og helt, det er på en måte veldig viktig. Fordi det er ingen andre som kan gjøre det, sant? Det er ingen andre som kan være deg. Når vi først er sann med oss selv, så ser andre det også, og det gjør egentlig bare godt for hele deg når du lar deg selv være deg selv fullt og helt, rett og slett. Så alltid bare være deg selv og vite at det er godt nok, fordi det er det virkelig. Og du har en rolle her, sånn som vi alle har. Og det punktet glir litt inn i neste punkt, og det er punkt nummer 2, som er drit i hva alle andre tenker. Det er noe med det. Når man bruker mye tid og energi på å tenke på hva alle andre tenker, så går all tiden til det. Altså sånn, da blir man jo aldri fornøyd, og man tør på en måte aldri å pushe seg selv eller gjøre nye ting. Og det er jo den fellen jeg var i lenge, ikke sant? Der jeg gikk rundt og overtenkte konstant hva det kommer dit å tenke om dette, hva kommer reaksjon blir av dette. Og det var liksom ofte alle de tankene jeg hadde i løpet av livet mitt når jeg gjorde ting. Hele tiden hadde den følelsen av at folk dømte meg, og jeg hele tiden tenkte i hodet mitt, sånn og sånn tenker de om meg. Men sant, det er jo litt det jeg har snakket om på denne kanalen tidligere, hvor det er liksom, alt skjer inni her, alt skjer inni ditt eget hode, og det stjeler mye energi og mye glede, og det stjeler også mye mot, rett og slett, når man går rundt og tenker veldig mye på hva alle andre tenker. Så det er jo noe jeg har måttet jobbet mye med, og på en måte kommet meg over og slutte å tenke så mye på hva alle andre tenker. Altså sånn, hadde jeg gjort det fremdeles, så hadde jo jeg nok ikke sittet her i dag og hatt denne kanalen og drevet med dette prosjektet her. Men sant, jeg vet hvor viktig det er for meg, og jeg har sett hvor viktig det er for andre. Jeg har fått høre det fra andre også, og jeg vet liksom at det gjør noe riktig. Sant? Og da er det også mye lettere å faktisk drite i hva alle andre tenker. Folk kan ha sine meninger, og det er noe bare sånn det er. Det er jo ikke noe man kan styre, sant? Men så lenge du gjør noe du kjenner inni deg at er riktig og er deg, og du kjenner at du er på riktig vei, then just keep on going. Virkelig, du får så mye tilbake for det. Neste punkt, punkt nummer 3, det er du er på din reise, alle andre på sin reise. Dette er jo også vært en sånn essensiell ting i min reise, å lære seg å anerkjenne akkurat det punktet. Og det er jo noe jeg har snakket om her mange ganger, ikke sant? Det at å anerkjenne sin reise og den på en måte veien man er på, og hva det på en måte man vil fylle denne soul journeyen man er på her på jorden. Og det er sant, den der usynlige geleidingen gjennom livet som er der, og så utfyller du livet ditt med forskjellige ting, og krysser veiene dine med andre sine reiser, ikke sant? Og det er jo der det punktet kommer inn, sant? Det med at alle andre er på sin reise. Det å vite, ok, du kan ikke styre hva andre gjør, du kan ikke styre andre sine valg, eller styre på en måte andre sin historie på noen som helst måte. Alle er her for sin grunn, og alle er på sin reise, og du er på din reise. Og den reisen er vakker, så bruk den for det den er verdt, og fyll den med masse godt. Så har vi kommet til neste punkt, punkt nummer 4. Kjærlighet er det sterkeste vi har. Kjærligheten, det er absolutt det sterkeste som finnes. Sånn, det den gjør med oss mennesker, det den gjør med verden, når vi lar den skinne. Jeg har jo egentlig en sånn formening om at alle mennesker dypt inne sitter med veldig mye kjærlighet. Det er bare det at hos mange så er den dypt skjult i tillegg, og kommer ikke fram, og man anerkjenner den ikke, og lar den på en måte ikke, man velger å ikke leve etter den. Og sånn, det er jo på en måte når det skjer at verden snur rundt og blir som man blir,
og man ser det man ser i verden i dag, for eksempel. Så det å leve etter kjærligheten og anerkjenne den, og la den på en måte styre livet ditt, og da leve på en frekvens av mye kjærlighet, det har virkelig så mye å si for deg selv, for andre, for verden som helhet, faktisk. Du gjør verden til et bedre sted med legit bare velge å leve etter kjærligheten og spre så mye kjærlighet som mulig. Fordi den følelsen, den er så sterk, og den er så god, og den er, ja, det sterkeste som vi har. Sånn, den knytter oss sammen med hverandre og andre skapninger på planeten, og den knytter oss også mye sterkere til selve livet, og det er på en måte det har gjort for meg, ikke sant, på denne reisen. Jeg har sett det at når jeg har valgt å føle på kjærligheten og valgt å la den være det sterkeste i livet mitt, da er det lite som føles umulig, rett og slett. Så jeg er veldig takknemlig for all den kjærligheten jeg får lov å føle i mitt liv. Og igjen, det er noe vi alle kan føle på, så lenge man velger å ta den fram, den følelsen, og fokusere på den. Neste punkt, punkt nummer 5, det er ta vare på deg selv. Det er det ingen andre som kan. Dette vil jeg si er en av de viktigere punktene på denne listen, i hvert fall for min egen del, og noe som jeg virkelig har vært på en lang reise for å på en måte lære. Sånn, det å ta vare på deg selv, hele deg, kroppen din, sinnet ditt, gi deg selv ros, gi deg selv fine ord, gjøre ting som gjør deg godt, være med folk som gjør deg godt. Det er alle disse tingene som går inn under det å ta vare på seg selv. Og det er så viktig å gjøre. Det kan gå veldig gale når du på en måte ikke tar vare på deg selv og glemmer deg selv, sant? Og sånn som jeg sa, det er ingen andre som kan gjøre det for deg. Det er på en måte en veldig viktig ting som jeg har forstått. Det er at det er ingen andre som kommer og drar deg ut av mørket og fikser ditt syn på deg selv. Sånn, det går ikke. Det er et arbeid som du må legge inn for deg selv, men det er et så sinnssykt viktig arbeid. Det er alltid det du skal være med hele livet, sant? Din kropp, ditt sinn, hele deg. Og det er noe med det når du tar vare på, sant? Hvis du tar vare på kroppen din, så tar du også vare på sinnet ditt, og vice versa. Det henger sammen alt sammen. Så det her er punktet, det å ta vare på seg selv, og virkelig faktisk legge inn arbeid for å gjøre det, og være stille med seg selv. Det er veldig viktig, og en av de viktigere punktene på denne listen. Så er vi kommet til punkt 6, som er sett grenser. Det her var også noe som jeg har måttet jobbet mye med å lære. Det å sette mine egne grenser og anerkjenne mine behov og hva jeg synes faktisk er komfortabelt. Det er på en måte å ikke tvinge meg til å gjøre ting som jeg synes er ukomfortabelt, eller som ikke passer meg, eller som jeg kjenner i hele kroppen at dette her er feil. Jeg har hatt en tendens til på en måte bare være litt sånn people pleaser i visse moments, og jeg tilpasser meg helt situasjonen og bare tvinger meg til å gå gjennom ting som jeg ikke har lyst til. Og det har jo kostet dyrt, sant, i sinnet mitt, rett og slett. Så det er veldig viktig å sette de grensene når du kjenner at ok, dette er noe jeg ikke har på en måte lyst til, eller det er en situasjon som er ukomfortabel for deg. Og selvfølgelig, det betyr ikke at du ikke skal pushe deg selv til å gjøre nye ting, eller prøve nye ting. Selvfølgelig må man det, er en viktig del av livet, det å prøve nye ting og tørre sånt. Men så kjenner man seg selv best. Det er det på en måte ingen andre som gjør, og man får en følelse når når man er i en situasjon som føles feil, og når man gjør noe som man ikke har lyst til, da skal man ikke gjøre det. Det blir helt feil fremgangsmåte, sant? Så sett grenser, sett sunne grenser, kan jeg vel heller si. Den grensesetningen, den er viktig, fordi at det henger sammen med psyken din, legit. Og kroppen din vet å fortelle deg når du gjør noe som, ja, føles feil innerst inne, rett og slett. Og det overlapper litt med mitt neste punkt, altså punkt nummer 7, som er beskytt energien din. Det henger på en måte mye sammen med det her med å sette grenser, men det er et eget punkt som jeg også har liksom tatt med meg i livet. Det å beskytte sin egen energi, altså sånn fra folk, fra steder, fra igjen sånne situasjoner, sånn, ta vare på den energien du har. Den er faktisk verdifull og kostbar. Vi alle bærer med oss energi, den er rundt oss hele tiden. Alt vi gjør, alle stedene man er, det er energi rundt oss konstant. Og vi alle kjenner jo på energi hele tiden. Altså du kjenner sikkert igjen en følelse når du har gått inn i et rom, og du bare med en gang er sånn, oi, her er det ubekvemt å være, eller her er det ikke godt å være. Eller hvis du har vært på et sted der det føles ekstremt godt å være, og energien er liksom through the roof. Så beskytt energien din. Ta den med deg på steder som du har lyst, og faktisk ta den med deg, og bruk den på folk som er verdt din tid, og er verdt energien din, legit. Fordi ja, den er verdifull, den er kostbar, som jeg sa. Og den også skal du alltid ha med deg, og bruke på de tingene som fyller livet ditt med godhet, og som gjør det godt.
Og da har vi kommet til punkt nummer 8, og det er vær takknemlig for de små øyeblikkene. Altså, det er jo kanskje litt cheesy å si, men det er veldig sann ting, det å være takknemlig for de små øyeblikkene i livet ditt, de små gledene som dukker opp. Det gjør så stor forskjell i livet sånn generelt. Hvis du klarer å finne takknemlighet i små ting hver dag, og klarer liksom å være takknemlig for sånne små øyeblikk i hverdagen, ja, da får du også faktisk en større takknemlighet for å være i livet. Og for meg så har det jo vært veldig sånn, når jeg har begynt å anerkjenne de små gode øyeblikkene, så har det gjort at jeg klarer å anerkjenne mer, oi, så fint livet sånn generelt er, sant? Sånn som jeg sa, man blir mer takknemlig for livet, og man ser på en måte alle de gode tingene som kan dukke opp i et liv, og de magiske tingene som kan skje, ikke sant? Og det handler jo ikke bare om de små øyeblikkene selvfølgelig, og de store tingene som skjer i livet. Være takknemlig generelt, det er egentlig det som kanskje dette punktet skulle være. Takknemlighet er veldig viktig. Så jeg vil virkelig anbefale at du prøver å bare, ja, hvis det dukker opp et eller annet godt i dagen din, og bare være sånn, dang, det føles godt, takk, liksom. Og når du gjør det, så får du enda mer tilbake. Og da har vi kommet til punkt nummer 9, og punkt nummer 9 er lev mer i nuet. Det å leve i nuet, the present moment, det er essensielt, altså. Fordi det er noe med det eliminerer på en måte mange stressfaktorer. Sånn, når man går rundt hele tiden og tenker på oh my god, hva skal jeg gjøre med det, hvordan kommer det til å se ut da, og hvordan blir fremtiden, hva slags utdanning må jeg ha, hva slags jobb må jeg ha, bla bla bla. Alle disse faktorene som man har blitt lært til å stresse over fra man er kjempeliten, liksom. Man skal oppnå et eller annet, man skal liksom følge en viss vei, og man må liksom ha en fremtidsplan, men du må ikke det. Du må virkelig ikke det. Sånn, lev i nuet, fokuser på nuet og lev i det, for det er faktisk alt som er legit. Sånn, det å gå rundt og stresse over fremtiden og sånt, det blir så merkelig, synes jeg i hvert fall, fordi at det er liksom sånn, hvor tid er fremtiden da? Altså, jeg har noe med 1 år, 2 år, om en måned, om en uke, sånn, fremtiden er jo i så fall hele tiden konstant den også, og det er liksom noe med når man henger seg opp i hvordan livet skal utformes og skal måtte se ut. Da glemmer man rett og slett å leve og være takknemlig for det man har her og nå, fordi igjen, det er alt som det er her og nå, og så får bare fremtiden komme og utspille seg som den gjør. Sånn at du kan stadig opp plutselig detours og nye ting man har lyst til å gjøre, og plutselig så får man en helt ny idé, og plutselig så vil man ta en helt ny retning. Sant? Fremtiden den er alltid usikker, og det er derfor man ikke bør tenke på den så mye. Sant? Den er egentlig ganske ute av vår kontroll, selv om man tror at man har mye kontroll over den. Så ja, derfor har det å leve i nuet, det er blitt veldig, veldig viktig for meg. Og sant? Å bare fokusere på hver dag, hver time, hvert minutt, legit hvert sekund. Det har utgjort i hvert fall en veldig stor forskjell på min reise og for meg i hverdagen. Og det hjelper meg veldig mye med å eliminere igjen stressfaktorer, fordi som jeg har sagt også, stress er kroppens verste fiende, så hvis du kan eliminere mest mulig av det, ja, da får du det også veldig mye bedre med deg selv. Og da har vi kommet til punkt nummer 10, oh my god, her bare suser vi gjennom, vet du. Men ja, så punkt nummer 10, det er lov å roe helt ned. Altså dette her punktet er så viktig, fordi at ja, det er lov å slappe helt av, det er lov å legge seg ned, ta en powernap, chille resten av dagen. Altså, du skal ikke ha dårlig samvittighet for at du er sliten. Du skal ikke ha dårlig samvittighet for at du har gått ut og gjort mye i løpet av en dag. Sant? Om du har hatt en lang arbeidsdag, en lang skoledag, en lang lesedag med studier, altså hva enn det er. Ikke for dårlig samvittighet for at du kjenner, ok, nå må jeg faktisk bare slappe av. Tvert imot skal du egentlig bare ha god samvittighet for det. Du gjør noe for deg selv. Du gjør noe for hele deg. Du gjør noe for kroppen din. Du gjør noe for sinnet ditt. Og det henger jo veldig sammen med det jeg sa om å ta vare på deg selv. Fordi det er faktisk en form for måte å ta vare på seg selv. Det å slappe av å roe helt ned og lære det å roe helt ned. Det er også en ting som, holdt jeg på å si, det er nesten en glemt kunst i vårt samfunn, hvor mennesker har glemt helt å roe ned og stresse helt ned. Og sånn, hvis man ikke roer ned og ikke slapper av nok, så blir man også syk. Så det er veldig viktig å gjøre det, og ha god samvittighet for at man er sliten. Og da sier kroppen ifra at nå har du brukt mye energi, nå har du lov til å slappe helt av, og du skal gjøre det. Ikke push deg selv mer enn du må. Så er det punkt nummer 11, og det er bruk tid i naturen. Dette er også noe jeg ikke kan si nok på denne kanalen, og av sånne tips som har hjulpet meg veldig mye. Altså naturen, den helbreder mye mer enn vi tror. Det er også det jeg har sagt. Vi er skapninger av naturen, vi er skapninger av Mother Earth. Det å reconnecte med henne og bruke tid i naturen, det er så viktig. Sant? Det grounder oss selv og roer ned nervesystemet vårt. Det er litt at det fyller oss med ny
god energi. Og det sier jo seg selv egentlig hvorfor, ikke sant? Det jo fordi at igjen, vi helt connected med jorden, og vi skapninger som ment å være connected med henne. Og det når man har den der disconnecten fra naturen, at man også blir mer og mer syk. Sånn, når jeg var veldig deprimert, og jeg var inne i min mørkeste tid i livet, så var jo en bieffekt av det at jeg valgte jo ikke å gå ut heller, jeg valgte ikke å bruke tid ute i naturen for eksempel, valgte ikke å gå turer og sånne type ting som jeg gjør nå, og som jeg ser den veldig store verdien av nå. Det gir meg alltid så mye hver dag å bare bruke litt tid ute, gå meg en tur, komme seg vekk fra all industri og sånn drit som rundt. Det har virkelig mye å si. Og jeg vil virkelig også anbefale at du går og klemmer et tre. Trust me, du kommer til å forstå hva jeg mener hvis du prøver det. Så har vi kommet til neste punkt, som punkt nummer 12, og det koble helt av. Og da, når jeg sier det, så mener jeg koble helt av omverden. Altså sånn bare koble helt av sosiale medier, koble helt av fra liksom folk rundt deg, om det familie eller whatever, og liksom heller bare gjøre noe annet, noe kreativt, eller ingenting. Jeg tar jo meg selv alt for ofte i å bare sånn doom-scrolle på telefonen min, om det på TikTok eller Instagram eller whatever. Og jeg har innsett det nå når jeg har blitt bedre på en måte til å legge fra mobil og ikke bruke den så mye, og ikke være liksom hele tiden på sosiale medier. Det føles som en sånn pusterom for hjernen nesten. Og bare sånn generelt å koble av viktig, fordi det så, vi blir foret med så mye informasjon hele tiden, hver eneste dag, sånn. Og det jo sjelden det veldig sånn positive ting man leser rundt omkring. Så på grunn av det så det veldig viktig å beskytte energien sin egentlig, og beskytte liksom litt hva informasjon det man velger å oppsluke hele tiden. Sånn, det helt greit å koble av og bare legge seg ned i sengen eller sitte i god stol og se opp i taket. Legit. Det har jeg gjort flere ganger, så det anbefaler. Så har vi kommet til punkt nummer 13, som ha det gøy. Altså, livet, det alt for kort til at det bare skal være alvor hele tiden. Sant? Ha det gøy. Gjør ting som du synes kjekt, og som du kjenner i hele kroppen, at dette her gir deg noe. Altså, sånn, det så viktig å veie opp for ting som kan være vanskelig, for det jo selvfølgelig livet, det en berg-og-dal-bane, sant? Det oppturer og nedturer hele tiden, og selvfølgelig, livet også alvorlig, og det skal det være noen ganger også. Men det betyr ikke at det alltid skal være det. Sant? Og derfor det så veldig viktig å ha den balansen mellom når det alvorlig og når du har det gøy, og faktisk, ok, hvis du har vært inne i en periode der det har vært vanskelig og alvorlig, og det har vært tunge ting, så på en måte, ok, begynne å fokusere på hva du kan gjøre for å ha det gøy igjen i livet, for å finne glede igjen i hver dag. Så virkelig, ha det så gøy som mulig. Ha det så gøy som du klarer, og du kommer til å se hva forskjell det utgjør i livet ditt. Og neste punkt nummer 14, dette av de viktigere punktene på listen, mener jeg, og en av de viktigere punktene jeg har tatt med meg i disse 25 årene. Føl alle følelser. Også de vonde. Dette har jeg jo sagt før, men vi emosjonelle skapninger. Mennesker emosjonelle skapninger av en grunn. Vi har alle disse følelsene i oss av en grunn. Og de følelsene, de skal brukes, de skal vises, de skal komme ut. Sånn, følelsen vår, det jo en reaksjon på noe, på en situasjon eller hva enn det Og de dukker opp fordi de vil ut og bli expresset. Og sånn, det jo også et kjent problem i samfunnet, hvor det veldig mange folk som ikke klarer å vise følelser, og suppresser de vekk, dytter vekk følelsene langt dypt under, altså dytter de under teppet, sånn som jeg gjorde masse. Og hva skjer med det teppet til slutt? Jo, det vokser, dritet under det vokser, og til slutt så det ikke plass til mer. Følelser funker på samme måte. Når de ikke får lov til å bli uttrykket, og når de ikke blir bearbeidet og jobbet med, og du ikke kjenner til følelsene de ordentlig, da renner du over til slutt. Sånn, så derfor det så viktig når du kjenner at ok, nå kommer gråten, nå må jeg få ut noen tårer. Ja, da griner du. Da skal ikke du stå der og holde det inne og hindre deg selv i å vise at du følsom. Og sånn, det gjelder alle følelser, for det noe med det å bli kjent med seg selv. Når man faktisk anerkjenner de følelsene som dukker opp, og man blir kjent med de, ja, da blir man også bedre kjent med seg selv og sinnet sitt. Og da det faktisk lettere å jobbe med det fremover. Da kjenner du deg selv bedre, du kjenner hvordan følelsene dine fungerer, og hva som trigger det. Og sånn, det veldig essensielt å ha med seg i livet. Det å være kjent med følelsene sine og det som sitter inni oss. Så anerkjenn alle følelsene, kjenn på de, både de vonde og de gode. Og så vil jeg anbefale, hvis du ikke har sett en film som heter Inside Out, se den. Den faktisk et perfekt depiction av hvordan man kan se for seg at følelsene våre fungerer i oss, og hvor viktig rolle hver eneste følelse faktisk har. Fordi ja, hver eneste følelse har en rolle, og de alle viktige. Og da har vi kommet til punkt nummer 15, som snakk om det som vanskelig. Dette her også definitivt
et av de viktigste punktene på denne listen, og et av de viktigste tingene som jeg har lært på min reise. Altså sånn, det sier jo litt seg selv, denne kanalen er jo en embodiment av det. Det har jo blitt på en måte min sånn life mission, soul mission, det å snakke om det som er vanskelig, lufte ting som er tabubelagte, eller som andre ikke klarer å snakke om. Jeg har virkelig lært hvor viktig det er å være åpen om de tingene og de temaene som er såre, for sånn, det utgjør en så viktig forskjell. Det gjør det lettere for deg selv, det gjør det lettere for andre, og det gjør også samfunnet tryggere. Når man begynner å snakke om ting som er vanskelig, når man begynner å dele og åpne seg opp, ja, da er det starten på en kjedereaksjon. Jo flere som snakker åpent om ting som er vanskelig, og man begynner å dele med folk som står oss nær, så løfter det jo trykket på deg selv, og trykket som er i hjernen om det er mye som sitter der inne. Og du viser jo da også til andre at det er ok å sitte på disse følelsene, det er ok å føle på dette, og det er ikke unormalt. Og som jeg nevnte tidligere i denne videoen, så har jeg jo fått så sinnssykt mange fine meldinger av folk som har takket meg for at jeg snakker om de tingene som er vanskelig. Og det i seg selv sier jo sitt. Det er så mange overalt som trenger å høre de tingene som er vanskelig, høre folk snakke om det. Fordi ja, tro det eller ei, de aller fleste går rundt og bærer på ting som er vanskelig. De aller fleste tør ikke å jobbe med det, og tør ikke å snakke om det, og tør ikke å dele det. Og det er jo sant, det er jo sånn man blir syk, det var sånn jeg ble syk. Og det er derfor dette punktet her har blitt så essensielt for meg. Snakke om det som er vanskelig, vise til andre at det går fint, du er ikke alene. Være den personen som jeg på mange måter trengte selv, være den personen som viser at ting blir bedre, ting ordner seg. Og det er jeg veldig glad for at reisen min har ført meg til. At jeg nå klarer å være så åpen om de tingene som jeg er åpen om. Det handler på en måte ikke om å utlevere traumatiske opplevelser eller utlevere ting man har vært igjennom. Det handler litt bare om å snakke om det, belyse temaene, anerkjenne at sånn er et menneskeliv. Dette her er sånn som kan skje med en helt vanlig gutt for eksempel. Og hva kunne ha hjulpet? Jo, å snakke om det som er vanskelig. Så derfor så kommer jeg til å fortsette å snakke om det som er vanskelig, og selvfølgelig også snakke om det som er godt. Der igjen, der er det en sånn viktig balanse, men det er det denne kanalen er, det dette prosjektet er. Det å snakke om mental helse og være åpen om de tingene. Fordi jeg vet at det er folk der ute som har nytte av det. Og jeg kjenner hele meg selv, og at jeg har nytte av det. Så det er bare fint og bare givende. Punkt nummer 16, det er stol på intuisjonen din. Altså stol på den magefølelsen. Det er liksom en sånn kroppslig pekepinn, kan man si, på liksom hva slags valg man skal ta. Og det er jo det jeg har lært, at jo mer jeg på en måte stoler på min intuisjon, og hva den forteller meg, jo mer jeg utformer livet mitt seg på en måte som jeg ønsker, sant? Og jeg får liksom se mer tydelig at jeg er på liksom riktig vei, og jeg gjør riktige ting for meg selv. Og det er det intuisjonen på en måte er, sant? Når man kjenner etter på den og stoler på den, så er det akkurat som at livet blir mer givende, rett og slett. Så derfor er det veldig viktig å stole på den indre følelsen, stole på den indre stemmen som forteller deg noe. Og neste punkt nummer 17, det er at det er best med noen få gode venner enn mange overfladiske. Jeg gikk jo lenge i løpet av mitt liv og trodde på en måte at det var viktigst at jeg på en måte hadde mest mulig venner, eller at jeg skulle være i størst mulig gjenger. Men så lærte jo jeg det at jeg hadde ganske mange venner, men ikke så veldig mange ekte venner. Venner som utgjorde en forskjell i livet mitt, og som virkelig betydde noe ordentlig for meg, sant? Og sant, det er jo der jeg er i dag, at jeg har ikke veldig mange venner, men jeg har noen få gode venner. Og de venner jeg har, det er som familie for meg, sant? Jeg har så mye kjærlighet for de venner jeg har i dag. For sånn som jeg nevnte i en av de tidligere punktene, det å beskytte sin energi, sant? Og hvem man velger å bruke energien sin på. Og da har jeg lært det, ja. At det er best å ha noen få gode venner som man har, og som kan bety så ekstra mye for deg, og som kan være som familie for deg. Så det her er definitivt en av de største lærdommene i løpet av disse 25 årene mine. Og så er vi kommet til punkt nummer 18, og det er le masse. Altså den følelsen som er av en god latter, det er seriøst en av de aller beste følelsene som finnes. Og det er en av grunnen til at dette er et eget punkt på den listen. Jeg er jo sånn som bare, jeg elsker å høre andre folk le. Bare, I don't know, for meg så er det i hvert fall en veldig fin ting og en veldig god følelse å kjenne på. Og jeg er sikker på at det er flere som kan kjenne seg igjen i hvordan en god latter kjennes ut på hele kroppen. Så le masse, spre masse latter, kom med de der tørre vitsene. Det er ofte de jeg lærer mest. Ja, og bare ha det gøy. Fyll livet ditt med mye gøy. Det er igjen det er som tidligere punktet, det å ha det gøy. Det her går jo litt inn i det da. Men sant, det har vært en så vesentlig ting for meg på min reise, at derfor er det et eget punkt å le masse. Bare gjør det. Le så mye du kan. Og nummer 19, det er dans og syng selv om ingen ser på. Jeg gjør det legit
hele tiden. Jeg elsker å synge, jeg elsker å danse, og selv om jeg ikke er god på det, så har det ingenting å si. Altså, det er ingen som ser på det, ingen som kan si noe, men altså, dans uansett hvis det er folk rundt også. For meg så er det sånn, når det gjelder dansing og sånn, så akkurat der har jeg alltid bare ikke brydd meg om hva andre tenker, fordi jeg har alltid syntes at dansing har vært en så befriende følelse for hele kroppen, for hele sjelen min. Dansing healer min sjel i min healing journey, så har det vært så viktig. Så hvis du må få en sånn burst of energy som sier sånn, ok, reis deg opp og dans, bare slå på enda musikk og dans litt, så just do it. Og da har vi kommet til punkt 20, og dette punktet er la det indre barnet ditt leve. Mange kjenner sikkert igjen den følelsen av at man var veldig små kids, så var verden helt ny, den var bare en fantasi, egentlig. Og når man er kid, så ser man verden på et helt annet perspektiv. Da er det liksom bare lekent, nesten. Og jo eldre man blir, jo mer og mer disconnected blir man jo fra det indre barnet, sant? Det kommer jo med alle disse tingene, forventninger, og hvordan samfunnet er bygd opp, og alt presset og sånn som er rundt oss. Det gjør at man glemmer at det indre barnet i oss, det også trenger å leve, sant? Det også trenger fremdeles å kjenne på den friheten, den gøyheten, og det morsomme som man kan fylle livet med. Så da ser jeg av og til tilbake på han her, lille meg, og tenker liksom på at, oh my god, han er jo der inne fremdeles, han eksisterer jo, han også, og han trenger å bli anerkjent. Og nå kjenner jeg jo virkelig på en takknemlighet for at jeg faktisk anerkjenner han her, og hvor stolt han nok hadde vært, og hvor stolt han er. Så ja, virkelig la det indre barnet ditt leve. Altså, anerkjenn den lille, forvirrede personen du en gang var, og vis de at dette her er livet, dette er sånn det kan bli, og det kan faktisk være godt og gøyt, selv om man er voksen. Og så er det punkt 21. Du vokser mest når det er ubehagelig. Jupp, dette her er jo nok definitivt også en av de viktigere tingene jeg har tatt med meg i løpet av mitt liv og lært. Det er virkelig i de mest ubehagelige øyeblikkene i livet hvor man vokser mest, og man blir jo på mange måter litt tvunget til å vokse når ting er ubehagelig. Altså, når jeg ser på min reise og hvor mye jeg har på en måte måttet vokst bare det siste året, sant? Nå er det jo litt over et år siden jeg hadde mitt forsøk på å velge bort livet, og i løpet av den tiden som har vært etter det, så har jeg gjort veldig mye arbeid for å finne meg selv igjen og for å heale. Og på den måten så har jo jeg vokst veldig, veldig mye dette siste året på, altså sånn på relativt kort tid. Altså ett år er jo egentlig ikke sånn kjempelenge, men det har skjedd veldig mye i løpet av dette året. Og selvfølgelig, jeg har jo også valgt å ta grep for å heale. Det er jo ikke sånn at det kommer av seg selv, sånn som jeg nevnte tidligere på denne listen. Det er på en måte ingen andre som kan ta vare på deg. Og det er jo egentlig en brutal ærlighet sånn sett. Det arbeidet og det ansvaret som er i å heale, det er noe du må gå inn for selv. Men når du først gjør det og går inn for å få det godt, og bli kjent med deg selv igjen, bli kjent med sinnet ditt, bli kjent med kroppen din, ja, da vokser du så ekstremt mye. Og igjen, du får tilbake inner abundance når du velger å gjøre det. Og det er liksom der jeg måtte gjort masse refleksjoner, sant? Hvordan det måtte bli såpass mørkt før det ble såpass godt. Men sant, det er i hvert fall en av de tingene jeg har innsett, sant? At det var i de øyeblikkene der at jeg vokste mest. Det var på en måte en sånn catalyst til at nå må du ta ansvar for livet ditt. Nå må på en måte en sånn snuoperasjon begynne her. Altså, jeg hadde nådd bunnpunktet. Det kunne ikke bli mørkere for meg enn det var. Så det er veldig sånn nesten trippy å se tilbake på, men sant, det har vært en veldig unik og fascinerende reise so far. Og for her så kan jeg bare fortsette å vokse, og at det bare fortsetter å gå oppover og fremover. Og det går litt inn i punkt nummer 22, som er, du trenger ikke å ha alt på stell. Altså, du trenger ikke at alt skal være på plass. Alle har sine kamper og utfordringer, og det er helt lov, det er helt vanlig. Et menneskeliv er fylt med så mange oppturer og nedturer, og det er meningen. Og vi er her for å vokse, sant? Og igjen, det gjør man som oftest når det er mest ubehagelig, så du trenger virkelig ikke å ha alt på stell. Jeg har heller ikke alt på stell, men livet er fremdeles godt, og det er givende, og jeg vet at jeg har et purpose her. Og det i seg selv er veldig betryggende for meg. Og da har vi kommet til punkt nummer 23, så er vi på de 3 siste punktene. Så punkt nummer 23, det er at det er aldri for sent å endre retning. Det er aldri for sent å endre retning. Plutselig så dukker det opp, sant? Noe nytt som interesserer deg, eller plutselig får du interesse for noe helt annet enn det du holder på med. Og det er jo egentlig bare fint. Det er jo en del av livet, det også, ikke sant? Da er det noe inni deg som forteller deg at her lyser det opp et eller annet som er interessant i min reise, som jeg har lyst til å ha med i min reise og gjøre. Og jeg liker veldig godt den sayingen som er sånn,
every rejection is just a redirection. Altså om det avslag på en av jobbsøknadene eller whatever, bare se på det som at det på en måte universet som sånn, det ikke der du skal. Du ender opp der du skal til slutt. Altså når du tar aligned action og gjør ting som rett for deg, som du vet at du vil, ja, det ender du plutselig opp med å gjøre det så du skal. Og du kan alltid endre mening, du kan alltid prøve deg frem på noen nye ting. Og plutselig så finner du det sjelekallet og det som du kjenner i hele deg at dette riktig. Så bare ikke stress med det. Det ordner seg. Det gjør alltid det. Og nest siste punkt, punkt nummer 24, sammenligning stjeler glede. Dette går egentlig veldig inn i det temaet som jeg snakket om i forrige episode av The Juan Within, episode 3. Anbefaler å sjekke den ut om du ikke har enda. Nei, men uansett, i den episoden så snakker jeg jo mye om det med kroppsbilde og selvbilder og de tingene. Og hvor jeg på en måte har slitt veldig mye med denne sammenligningsgreien i løpet av livet mitt, hvor jeg på en måte har sammenlignet meg med veldig mange folk som jeg har møtt, og latt det gå veldig ut over meg. Og da det det har gjort, sånn stjelt gleden min. Sånn, når jeg gikk rundt og sammenlignet med folk rundt meg, så var det jo det alt energien min gikk til. Det var å snakke meg selv ned, og se på andre, og tenke at jeg aldri var bra nok fordi at jeg ikke så ut som den personen, eller var lik som den personen, eller kunne det samme som den personen. Altså alle disse tingene, alle disse sammenligningsgreiene som foregår kun opp i ditt eget hode. Det stjeler virkelig så mye fra deg. Så å komme seg over den kneipen og begynne å snu den vinklingen og snakke seg selv opp, og anerkjenne sin egen worth, og vite hvor verdig man selv i livet. Det selvfølgelig mye arbeid for å komme på det punktet, spesielt hvis du på en måte har gått veldig mange år og tenkt at du ikke like mye verdt som alle andre. Da det en sånn reprogrammering du må gjøre med deg selv. Men trust me, det verdt det. Bruk hele den tiden du bruker på å sammenligne deg selv med andre, til å heller snakke deg selv opp og være snill med deg selv. Da får du heller glede i stedet for at den blir tatt fra deg. Og da har vi kommet til punkt nummer 25. 25 for 25 år. Det siste punktet på denne listen, det at livet, det handler ikke om å være perfekt, det handler om å være ekte. Authenticity, det nøkkel til et godt liv. Det å være trofast og ekte med seg selv, om seg selv. Det har virkelig alt å si. Og det går jo egentlig tilbake til det første punktet på denne listen. Litt sånn full circle moment her. Men det om å være seg selv, sant? Være ekte og være seg selv. Det det beste du kan gjøre. Og det det du best til. Og når du da først velger å være ekte, være authentic, være den versjonen av deg selv som ønsker å leve, den versjonen som sjelen din har kommet her på jorden for å være, da får du det virkelig godt med deg selv, og alle rundt deg ser det også. Du kan virkelig se på en person når de authentic, og når de den ekte versjonen av seg selv, og velger å være den. Det skinner gjennom i sjelen deres, eller de skinner gjennom det. Og det en veldig fin ting. Det fint, og så det befriende. Det en frihetsfølelse som uten like. Og på min reise så jeg så glad for at jeg nå på en måte har klart å finne den ordentlige Juan, funnet han igjen, og den autentiske versjonen som han sant? Det meg, det hele meg. Jeg bærer med meg det jeg gjør, jeg på denne reisen, jeg på har vært gjennom det jeg har vært igjennom, men så stolt jeg av meg selv, stolt jeg av Juan, og så glad jeg for at jeg den jeg og det mitt mål å fortsette å være in tune med hele meg, og være aligned. Så vær ekte, vær deg selv unapologetically, fordi det så utrolig vakkert. Så ja, med det så har vi faktisk kommet til veis ende med denne videoen. Tusen takk for at akkurat du valgte å se på denne videoen. Jeg håper virkelig denne listen har vært interessant å følge med på, og at du enig i noen av de, at du kjenner igjen i noen av punktene. Selvfølgelig denne listen nok forskjellig fra person til person, men jeg ønsket i hvert fall å dele min, så ble det her på en måte en liten sånn bursdagsvideo til meg selv, og til dere. Jeg synes jo det bare gøy å få lov å holde på med det her, og få dele noe som så ekte og viktig for meg, sant? Så jeg setter utrolig pris på at du har satt av tid til å se på akkurat denne videoen. Og med det så ønsker jeg deg et utrolig fint nytt år. Nå vi på starten av dette nye året, så jeg håper virkelig du får et fantastisk år, og at 2026 blir 100 ganger bedre enn du ever kunne forestilt deg. Og så ses vi plutselig igjen, men until then, husk at du så elsket, og du så verdig, og I love you. Ha det bra.